Velkommen tilbake til Lindalandet. I dag så driver jeg bare og sysler i utvidelsen av kjøkkenhagen. Linda er dessverre ikke hjemme, så da holder jeg bare på der litt for meg selv. God dag og velkommen til Lindalandet. Vi har begynt på et lite testprosjekt i den nye grønnsakshagen vår her på Lindalandet. Og ut på dette jordet så har vi nemlig en utfordring som kanskje mange kjenner seg igjen i. Og det er at det er noe som heter senegress. Og det er tett, og det er seigt. Og man blir aldri kvitt det, føles det som om. Kunne jo litt et badebasseng, dette her, egentlig. Etterpå i ettermiddag så skal jeg kjøre bil til treningssenteret, for så å gå på en tredemølle og varme opp. For ordens skyld, jeg har aldri satt mine ben på et treningssenter. Ja, verden skal betale for det. Dårlig luft er det sikkert også. Det vet ikke jeg. Jeg har aldri vært på et sånt studio, jeg. 30 stykker ved siden av hverandre, som trener og løfter og spiser sånne anabole hemorroider. Senegress, det er en type vegetasjon som ikke gir seg uten videre. Røttene de ligger som et sammenfiltret nett i jorda, og selv om man pløyer eller freser, så dukker det ofte opp igjen. Eller som her da, det dukker alltid opp igjen. Det gjør det vanskelig å etablere noe nytt, fordi alt man sår eller planter må konkurrere med noe som allerede har et solid overtak. Så denne gangen gjør vi det litt annerledes. Vi graver rett og slett så langt ned at vi får bort alt senegresset i det området vi jobber med. Ikke bare på toppen, men helt ned. Ganske fint å spa i denne jorda. Det er god jord her, altså. Hadde ikke vært for dette senegresset som ødelegger. Eller, jeg kunne jo som sagt sprøytet, men eller fått noen til å gjøre det for oss. Men jeg er ikke noe sånn tilhenger av gift i maten, altså. Selv om vi vet at det er gift i maten vi kjøper i butikken. Antageligvis ikke dødelig gift, siden vi fremdeles lever. Det er ganske feil å kalle det gift for så vidt. På en annen side, det er vel det det er. I hvert fall for ugresset da. Ved å grave så langt ned, så håper vi da at vi står igjen med jord uten det seige rotnettet. Det tar tid, og mer tid enn man kanskje tror. Og det merkes godt på gårdsgruppen. Det er jo så mye ugress i samfunnet ellers som vi ikke har gift på, så sånn sett så kan man jo kanskje tenke at det er litt urettferdig. Og vi får plante ugresset. Vet ikke jeg. Jeg lurer jo på hvorfor man ikke kan fjerne sånne kriminelle nettverk en gang for alle. Jeg forstår ikke det. Kanskje litt mye silkehansker i samfunnet vårt om dagen.
Nei, men det bare raser ned igjen, jo. Det er veldig dumt da. Må jo gjøre samme jobben flere ganger. Det synes jeg er unødvendig. Det er jo selvfølgelig min egen feil. Gårdsgutten begynner etter hvert å mene at dette prosjektet kanskje var en litt for god idé. Spaden går tyngre for hvert tak, og livsgnisten synker omtrent i samme tempo som hullet blir dypere. Men det er jo gjerne slik. De gode løsningene starter ofte med litt for mye arbeid. Jeg må jo innrømme at det hadde vært lettere å sprøyte, men kanskje ikke så mye sunnere. Når hullet først er ferdig gravd ut, er planen å bygge det opp igjen som et lite hygelbed. I bunnen skal vi legge kvister og greiner og det vi ellers rydder bort fra området. Og over dette skal det komme finere materiale, slik som løv, gress og jord. Etter hvert vil dette brytes ned og bli til næringsrik jord som holder godt på fuktigheten. Det var også bom. Jeg skulle ha den ut av hagen og traff den eneste pinnen som sto der. Åh. Det var ikke sånn det ble med det. Au! Det var vondt. Jeg vet ikke om vi klarer å kaste den ut av hagen, da. Vi får ta den andre hånden. Den er ikke til deg. Mini er jo en dansk-svensk Ålesund. Hun forstår ikke norsk. I tillegg til senegres så har vi jo mye jordrotter. Eller vann, som det heter også. Og de formerer seg jo som mus. Det er jo genner jo over. Og de kan vi heller ikke gjøre noe med. For det å gi gift til skadedyr, det får vi ikke lov til lenger. Det er mye bedre at de ødelegger i noens øyne. Jeg vet ikke hvorfor. Skal du gi noen gift nå, så må du ringe Pelias, eller noen av disse her, som selvfølgelig skrur opp prisene sine voldsomt, når vi andre normale mennesker ikke lenger fikk kjøpt til rådgift. Det sier seg selv. Så fort du kan utnytte andres ulykke i gåseøyne, så skal du tjene mer penger. Fordelen med denne løsningen er at vi starter på nytt, uten senegress i selve dyrkningslaget. Og samtidig så får vi en jord som forhåpentligvis bygger seg litt sånn godt opp innenfra. Som gårdsgutten nevnte, så er det også et annet problem som ofte følger da med slike områder som her på Lindaland. Og det er jordrotter. Jordrotter er små gnagere som lever under bakken og lager et nettverk av ganger i jorda. De trives spesielt godt i områder med mye røtter og tett vegetasjon, akkurat slik som der senegresset får stå og bre seg. Her finner de både mat og skjul. De spiser røtter, knoller og unge planter og kan gjøre stor skade i en grønnsakshage. Ofte merker man dem først når planter plutselig visner uten noen tydelig grunn, eller når jorda føles hul fordi det er gravd ganger under overflaten. Skal jo ærlig innrømme at akkurat nå
Så jeg møkler i dette hullet. Det som gjør dem ekstra utfordrende, er at de jobber i det skjulte. Man ser sjelden selve dyret, bare sporene etter det. Ved å grave bort det tette rotnettet og forstyrre jorda, slik vi gjør her, kan man også gjøre området mindre attraktivt for jordrottene. Samtidig gir et oppbygd bed bedre kontroll på jorda og det som vokser der. Men det er ingen garanti for at de forsvinner helt, men det kan være et steg i riktig retning. Nei, nå får vi gjøre noe annet. Nå blir det mye tull her. Da tar vi en liten kaffepause, tenker jeg. Mye av klokken nå. Og den begynner å sige mot passert lunsjtid. Da tenker jeg vi spiser lunsj. Og så kommer vi tilbake etterpå. Det tror jeg er lurt. Vi ses etterpå. Håper jeg. Og etterpå så skal vi se hva vi finner på. Jeg er ikke helt sikker på hva det skal være, men jeg tror kanskje jeg skal kjøre traktor, og Volvoen blir det, tror jeg, ned og hente noe hestemelk, som vi kan bruke i både pallekarmene og i det hullet som jeg nettopp er ferdig å grave. Ikke ferdig, men det er nok for i dag. Det er noe helt sikkert. Vi får fortsette. Jeg skal bare gjøre litt til på pipa mi først. Det skal dere få slippe å se på. Vi ses etterpå, når jeg driver ut i kjøkkenhagen. Å grave et hull ut på jordet er ikke akkurat noen rask løsning, og det er heller ikke sikkert at det blir perfekt. Men det er et forsøk. Og kanskje er det akkurat slike små testprosjekter som gjør at vi til slutt finner ut hva som faktisk fungerer her hos oss. Et spadetak om gangen, selv om noen av dem føles litt tyngre enn andre. Så da var det jo godt for gårdsgutten å få tatt en liten pause, så han kan gyve løs på neste lille prosjekt i den nye grønnsakshagen. Gårdsgutten flytter også pallekarmer fra den gamle grønnsakshagen og over til den nye. De skal bygges opp i høyden, noe som gir en mye bedre arbeidsstilling. Og det blir også kanskje litt mindre graving fremover. Noe som neppe er helt feil akkurat nå. Og her inne henter vi jord og paller, fordi det er jo disse som skal flyttes. Hvis vi vil få med oss mest mulig av den jorda, så må vi den pallen som er der oppe. Så var det neste. Jeg må hente spade. Det var det. Sånn. Da får vi kjøre opp det lasset. Yes. Gårdsgutten han spar og triller jord og jobber seg stødig fremover. Så den viktige redskapen her, som vi ser, er trillebåra. Og trillebåra er kanskje ikke det helt mest avanserte redskapet vi har, men det er faktisk et av de mest nyttige.
Den er enkel i konstruksjonen, ett hjul, ett kar og 2 håndtak. Likevel gjør den en jobb som ellers ville vært både tung og upraktisk. Med trillebåra kan man flytte jord, stein, kvister og alt mulig annet på et langt mer effektiv måte enn å bære for hånd. Den har vært brukt i hundrevis av år, og prinsippet er fortsatt det samme. Vekten fordeles slik at det meste bæres av hjulet, mens man selv styrer og balanserer. Det gjør at man kan flytte overraskende tunge lass, i hvert fall så lenge underlaget er noenlunde greit. Sånn. Det var den. Det gikk fint, det. Da sparte vi dukk. Det var 2 kasser i, så da mangler vi bare 3. Nå er jo alle kassene av 3, men vi mangler 3 stykker i. Det får vi gjøre noe med nå. Vi får hente en til. På et småbruk blir en trillebår fort en trofast følgesvenn. Den er med på det meste, enten det er ved, jord, kompost eller det som skal ryddes bort. Og akkurat i slike prosjekter som dette, med mye graving og flytting, er det nesten vanskelig å se for seg hvordan man skulle klare seg uten. Det var pallekaren til pall nummer 3. Da får vi hente pallen. Jeg kjenner veldig godt at jeg gleder meg til neste steg. Til å fylle opp både pallekarmene og hullet ut på jordet, og bygge det opp som et lite hyggelbed. Det er noe eget med akkurat den delen, når alt arbeidet begynner å ligne på noe som faktisk kan vokse og leve. Tanken på å kunne så og plante, og følge med på hvordan det utvikler seg videre, gir en ekstra motivasjon underveis. Fra bar jord og tung graving, til noe som forhåpentligvis spirer, gror og trives. Det er jo det vi håper på. At det vi legger ned av arbeid nå, etter hvert gir noe tilbake. Og takket være en snill nabo, så har vi også fått masse deilig hestemøkk til Lindalandet.
Nei. Kom det en traktor og kjørte på deg, tror jeg. Det så sånn ut fra der hvor jeg sto. Og det var jo dumt. Jeg håper det gikk bra med dere alle. Nå er jeg ferdig med å hente hestemelk. Så nå skal jeg bare parkere. Og de hønene bråker jo noe veldig nå. Men da tenker jeg at jeg takker for nå. Så får vi se hva Linda skal gjøre etterpå i kjøkkenhagen. Eller kanskje i morgen. Det vet ikke jeg. I hvert fall så langt. Takk for at du så på. Takk til alle dere som abonnerer. Det setter vi veldig stor pris på. Og håper det blir flere. Og til dere som er innom og bare kikker på. Takk til dere også. Og hvis dere liker det dere ser, så abonner. Og som Linda pleier å si, hei. Vi blir alltid glad for en tommel opp. Og det er jeg enig i. Tommel opp hvis du liker videoene våre. Så, takk for i dag.